Ja, da er vi tilbake igjen med en ny video. I dag så tenkte jeg skulle demonstrere hvordan man, eller jeg skal i hvert fall prøve meg på det, jeg demonstrerer hvordan vi kan installere Arch Linux. Jeg har aldri gjort det før, så jeg har ikke peiling, så dette kan bli rådig spennende. Så jeg tenkte jeg skulle tøffe meg nå, så bare ta det litt sånn på strak arm. Jeg har jo en følelse av at denne videoen kanskje kommer til å bli litt lang, så jeg tror kanskje jeg må dele den opp i flere, kall det episoder da, flere steg. Litt av grunnen til at jeg har valgt å egentlig bare ta dette på strak arm, det er fordi at jeg helt sikkert kommer til å havne opp i en del problemer underveis, eller ja, ting jeg må finne ut av. Og derfor så har jeg lyst til å så demonstrere hvordan jeg på en måte, altså når jeg kommer til et hinder eller et problem eller en, ja, kall det hva du vil, hvordan jeg da velger å ja, leite meg fram til en løsning på det da. Yes. Så det første vi må, aller første vi må gjøre, det er egentlig å finne ut hvordan. Vi må jo laste ned noe, sant? Og som sagt, jeg har ikke peiling, aldri gjort dette før. Så tenker vi liksom søke på Google for eksempel, Arch Linux install guide. Og det bringer oss jo inn på dokumentasjonssiden til Arch Linux, som visstnok her har en ganske ok guide på hvordan vi kan installere dette. Det skal ikke være så jækla vanskelig som jeg har forstått det da. Jeg har sett noen videoer på YouTube og sånne ting, men ikke sånn, jeg har liksom ikke studert det sånn voldsomt i detalj da. Men ja, sant, så det første vi må gjøre, det er egentlig sånn at vi må jo laste ned, sant, den her ISO-filen så vi kan få installere det. Og så er det jo anbefalt at nå etter vi har lastet ned, så må vi verifisere ja, den filen som vi har lastet ned for oss å se at den har riktig sjekksum. Så det står jo egentlig her at vi skal gå inn på den her GNU PG-siden her for å finne signaturene, og så kan vi laste ned ISO-ene fra download-siden her. Ja, jeg vet ikke hvordan denne siden her, configuration er sikkert fint, ja. Så går jeg inn på den Arch Linux her, og så er det sånn at de anbefaler å laste ned via torrent. Det er visstnok mulig å laste ned via HTTP, men det sto noe her om at ja, det anbefalt å så verifisere dette her hvis vi laster ned for HTTP med ro, sant? Så, ja, det er litt sånn større sjanse for at de kan være utsatt for ja, være tuklet med det. Så det de anbefaler å laste ned via torrent. Så det var det jeg tenkte jeg skulle gjøre da. Akkurat for øyeblikket så har ikke jeg noe torrent client installert på min maskin, for det er ikke så lenge siden jeg oppga det eller måtte formatere maskinen min fordi at jeg byttet litt hardware. Så jeg har ingen torrent client, og det er jo egentlig topp. For da får vi jo demonstrere hvordan vi gjør det. Så kan vi velge om vi må, vil vi ha magnet link eller om vi skal ha torrent. Så jeg tenker egentlig bare kjøre på torrent, jeg har alltid kjørt med det. Velger å lagre den filen sånn. Og vi ser at den er jo ikke stor, den er på 41,7 kilobyte. Og dette er da altså en torrent-fil som jeg bare trykker OK. Hvis jeg bare legger ned her nå, så får jeg den filen her. Men jeg har ingenting å åpne den i, for jeg har ikke noe torrent client. Så det som jeg må gjøre da, det må jeg laste ned en torrent client. Og da har jeg allerede brukt den som kalles for, ja, det har jo et omdiskutert tema om det er uTorrent eller om det er mikroTorrent. Men i alle fall, det der er jo egentlig mikro. Det tegnet betyr jo egentlig mikroTorrent da. Så kommer vi inn på den siden her. Så velger jeg egentlig bare download torrent web, tror jeg. Ja, vi prøver oss på det. Får vi en exe-fil? Ja, det er sikkert fint. Laster ned den. Så tar det litt tid. Sånn, da var den lastet ned.
Da kan vi bare legge ned her. Da har jeg fått den filen her, så må jeg installere den. Og da får vi opp den her, om vi vil gjøre det, og det sier vi jo ja til. Og så får jeg opp et vindu her. Det er jo sikkert stort sett bare next next her, og ingen som gidder å lese lisenser, og ja, det er sikkert fint, sant? Next, og... Otadi... Hva faen er det for noe mas her nå da? Dette her irriterer meg, sånn. Dette her er nesten umulig å se. Sånne jævla luregreier, install Opera Browser, faen, det skal jeg ikke. Så det må man bare være, når det kommer opp sånne, da ringer hvertfall varsellampene mine. Jeg hater når jeg laster ned noe, at faen jeg laster ned alle sånne annen forbannede drit og AD-blokker og faen i helvete. Whatever, next! Verste med det mikrotorrent, det er jo egentlig all den forbannede reklamen som popper opp, og jeg blir helt gal ut av det. Men i alle fall, nå har jeg fått meg et nytt ikon her, helvete gjør jeg nå. Satan, helt stilig. Flott, takk. Sånn. Jeg har fått et nytt ikon her på skrivebordet mitt nå, som jeg kan fyre opp den her på. Det synes jeg har installert en webklient, har jeg gjort det. Jeg vet ikke, stilig. I alle fall, det spiller nok ikke så stor rolle. Jeg kan ha tenkt å avinstallere appen på igjen. Nå ser vi at denne filen som er lastet ned, denne torrent-filen som er lastet ned ifra. Ja, nå klarte jeg faktisk å lukke hele nettleseren min da. Skal vi se. Jeg lastet jo ned den torrent-filen ifra her. Trykket jo på den. Og så fikk jeg ned den filen der. Den kunne jeg ikke kjøre i sted, men det kan jeg nå. For nå har jeg lastet ned og installert et program som kan åpne den filen da. Jeg tror egentlig jeg bare kan dobbeltklikke på den nå. Og så, skal vi se her, må jeg skrive inn passordet mitt her. Jeg har sånn hovedpassord på Firefox som krypterer alle mine lagrede passord. Sånn, så må jeg skrive inn det. Det kan for så vidt være lurt å bruke hvis man bruker Firefox. Ja. Jeg lurer på hva skjedde her nå. Ja, det har startet noen greier her, sant? Hvis vi tror vi bare tar dette på en gang til. Hva er det nå? Nei, jeg skal ikke ha noe sånn automatisk mas. Sånn, vi tar det en gang til. Vi dobbeltklikker på den nå, og da popper den nettleseren, da åpner den. Det er tydeligvis en webklient. Det er jo fint. Så hvor skal denne torrenten lastes ned, sant? Jo, den vil jeg ikke ha på CD-disken min. Jeg vil heller ha den på, ja, nå kommer det sånne pop-up-vinduer her. Vi har jo litt grann disker på denne maskinen her, så jeg tror jeg velger å lage den på D. Så har jeg en sett av ISO her. Her har jeg alle sånne ISO-velgmapper. Sånn. Der har jeg alle sånne, ja, kan jeg vise her. Her er den ISO-mappen. Her har jeg alle sånne Linux, Windows, ja. ISO-filer som jeg har lastet ned, så det er jo en grei plass å lagre den på, samplassen. Sånn. Den er på 681 megabyte. Lastet ned start downloading. Torrent is added, ja, sant? Det er sikkert fint, og det er egentlig bare å trykke add, tipper jeg. Litt sånn spennende på hva som skjer her nå. Så her, ja, her går det så det griner. Nå laster han ned her, ja. Så da er det jo egentlig bare å legge seg litt ned på imens, mens vi venter på at dette her laster ned. Sånn, da var det filen lastet ned. Det ser jo spennende ut. Det er noe sånn show folder. Det er utrolig hva denne her kan gjøre nå. Blir jo nesten litt skremt. Så har jeg fått meg en ISO-fil her. Det ser jo relativt bra ut. Da er jo neste steg her nå. Så skal vi jo sjekke om den er lik. Om den er ikke lik. Ja, jo. Lik. Vi må verifisere den mot den her PGP-nøkkelen, eller hva de kaller det for noe. Så det som vi må gjøre, nå må vi finne den her nøkkelen. Jeg kunne egentlig ikke se den her. Jeg er opptatt av sånn type, så her har vi noe, checksums. SHA-1 for eksempel, eller MD-5 er jo greia. Og det som jeg da må gjøre, det er det at jeg har lastet ned
Der er den filen som er lastet ned, den ISO-filen som blir lastet ned via MicroTorrent eller UTorrent eller hva vi kaller det. Jeg har lastet ned, og dette er på grunn av at jeg har installert 7-Zip på PC-en min, som er et program for å pakke og kryptere og lage arkiver. Egentlig veldig bra program. Det har også en funksjon som gjør at jeg kan generere sjekksummer. Så når jeg høyreklikker på en fil, så kan jeg velge CC SHA, så kan jeg velge SHA-1. Se her nå om jeg får det akkurat den forbannede drit, fordi at det kommer opp på den andre skjermen min. Skal vi se, jeg skal prøve en gang til. Da får jeg opp et sånt vindu her, da. Han kjører egentlig noe mer her, men nå får jeg ikke vist det. Men det viktigste er i hvert fall denne sjekksummen her. Så tar jeg bare, jeg kan si sånn at sånn, nå har jeg trykket på den, jeg har merket den, kan få den opp sånn, kan merke den en gang til, høyreklikke, kopier. Så kan vi gjøre dette her på det. Noen kommer sikkert til å le litt av meg på måten jeg gjør dette her på nå, men jeg synes denne måten er faktisk helt konge, det er egentlig kanskje ikke akkurat, jeg kan gjøre det på vår kjell, og jeg kan vise dette på, men jeg synes jo ofte denne er noe vel så bra, jeg da. Sånn, kopierer jeg den der, inn i Excel, limer inn den, sånn, denne har jeg tatt fra HTTP, altså fra internett, og denne har jeg laget selv, og så kan jeg bare bruke en funksjon i Excel, altså, i første øyekast så ser man jo, nå er det litt dritig, for disse her er jo store bokstav og små bokstav, men ser jo tålig bra, sånn BB etter begynner med, og 355 på slutten, men bare for å være sikker, så kan vi bare si, i Excel så ser vi er lik, så skriver vi bare hvis den er lik den, så må vi ta sånn, så sier vi yeah, du er en sann, hvis det ikke er en sann, så er det no, sånn, sånn. Og da fikk jeg yeah, sant? Så hvis jeg går inn og endrer, hvis jeg legger på et firetall her nå, så fikk jeg no, sant? Da matcher det ikke. Men nå ser vi at yes, disse matcher. Så nå har vi egentlig verifisert at den filen vi har lastet ned, den har ingen tuklet med. Det er det sjekksummen gjør, altså det er egentlig bare en beregning for å si noe om ja, at filen er på en måte, at ingen har tuklet med den. For det som kan skje, det er det at hvis noen tukler med den, så kan de legge inn skadevare, eller keylogger, eller you name it, i filen. Så når du laster den ned, så har du faktisk, og installerer den, så har du faktisk installert et botnet, eller PC-en din blir plutselig medlem av botnet, eller du blir installert bak døra, så andre kan bruke til å stjele informasjon fra deg. You name it. Altid, egentlig, jeg av og til slår bare litt grann selv der, men det er jævlig viktig egentlig å bare laste, verifisere sjekksummene. Så da har vi gjort det, så da vet vi at den her filen som vi har lastet ned, at den er intakt, kan vi si. Ingen som har køddet med den. En annen måte å gjøre det på, det er jo da å bruke PowerShell. Og for å gjøre det, så må vi først og fremst finne PowerShell. Så tar meg opp i PowerShell-vinduet sånn som dette her. Og så når jeg har fått opp PowerShell-vinduet, så må jeg jo selvfølgelig vite hva kommando vi skal skrive for å kunne lage sjekksummer, og det husker jeg jo ikke jeg i farten. Det er derfor jeg liker å bruke denne Excel-løsningen min. Men ok, vi skal finne ut av det. Det var jo det som var poenget med denne videoen her. Jeg skal vise litt sånn hvordan jeg finner ut av ting når jeg lurer på noe. Så da bare er jeg selvfølgelig Google, sant? Da er det egentlig bare Maxim Windows 10 PowerShell for eksempel. Og da finner vi noe som heter getFileHash, og den ser ut som jeg har vært inn på før. Og da står det her at vi kan bruke den til å lage, sant? Her er noen eksempler, kjempegreier, getFile, sånn. Dette er bra greier, dette tror jeg kan bli bra. Så kan du egentlig bare copy, skal vi se, ja, vi kan jo først og fremst, bare sånn for å ta det da, jeg hadde jo den ISO-filmen her nå på, gud, skal vi se, få opp det vinduet, jeg har for mange skjermer. Jeg har denne ISO-filmen laget på D-disken min, også inne i mappen setter ISO. Så det første jeg må gjøre her nå, når jeg tar opp PowerShell, så starter jeg på C-kolon, så jeg må bytte til D-kolon, da skriver jeg bare D-kolon, sånn.
Og så kan jeg skrive cd for change directory til ISO. Trykker bare på tab. Ellers for å liste innholdet, og da ser vi at jeg har den Arch-filen min. Ok, så står det her at da skal vi kjøre sånn get file hash. Og så filnavnet. Siden vi står i samme mappe som filen ligger, så bare skriver vi Arch Linux, og så trykker jeg bare på tab. Og så har de skrevet format list. Vi kan jo prøve uten, så ser vi hvordan det blir. Så blir det sånn. Og hvis vi vil ha det litt mer ryddig, kanskje. ISO, sånn. Pipe. Format list. Da får vi litt mer sånn. Men, nå må vi se på en ting her. Hvis vi da hopper tilbake til, det var vel dette vinduet her. Så ser du at den nøkkelen her nå, den er mye lengre enn den her. Og det, for det som skjer nå, det ser vi at han har brukt algoritmen som heter SHA-256, men vi har SHA-1. Og det betyr at det er nok sikkert default. Skal vi se her, her gjør de noe. Her spesifiserer de algoritmen, konge. Kopierer denne, tenker jeg, og så trykker jeg bare sånn, pil opp. Og da skulle det være, ja, kan du bare skrive det, skal det stå der, sånn minus algoritm, og så prøves bare på SHA-1, litt, nå er jeg litt på tynn is kanskje, men jeg bare tester jeg, ser vi om det går. Ja, det så jo ut som at det funket ganske bra. Ja. Så skulle vi hatt det inni en fil da. Hvordan kan vi da skrive, skal tro om dette går. Dollar. Så vi kaller det for, men vi kaller det for input. Sjekk som input kanskje, lik get file her, så går det. Ikke peiling. Ekko. Nei, det gikk ikke helt sånn som jeg hadde tenkt. Jeg måtte bare google litt rundt da, så jeg bare satt litt på pause mens jeg trålet internett etter et svar på hvordan vi kan få dette til. Så kommer jeg over en side her, så har den kommandoen her, og den ser ut til å fungere meget bra. Jeg har allerede testet den. Jeg gjorde bare sånn som dette her. $file1s er lik, altså det er bare en variabel, jeg lager med en variabel som heter file1s, lik get file hash, og så navnet på den filen min, minus algoritme type, som er SHA-1, punktum hash. Det var vist jævlig bra. Og når jeg trykker enter da, så gjør jeg sånn, så kan jeg skrive echo $file bla bla bla, og da har jeg lagret sjekksummen av filen. Det er jo konge. Du er jo neste, den kan vi bare stenge. Det er jo egentlig å en if statement. Statement på. Altså, jeg påkjell er egentlig ikke sånn kjempestødig, men jeg klarer alltid å glemme sånne ting. Altså, jeg må alltid sjekke, men jeg alltid så synes det er like greit å bare google jeg da, for det finner vi egentlig ut av det med en gang, bare et lite Google-søk. Skal vi se. Ja, så må vi jo lage oss en fil som heter. Nå skal jeg, poenget nå, det skal egentlig gjøre det samme nå som jeg gjorde i Excel da. Så nå skal jeg bare verifisere disse filene. Så det som jeg gjør, jeg tar $file 2s er lik. Da må jeg selvfølgelig kopiere det som står her da. Kopiere den. Prøv med på dette her. Tror dette skal gå sånn. Og da skal jeg kunne kjøre echo den. Og så skal jeg kunne kjøre echo 2. Så nå har jeg de to filene.
Eller ikke to filene. Nå har jeg laget med to variabler. Den ene fil i den variabel file 2s, så har jeg kopiert checksummen fra internettsiden. Og i den file 1s, der har jeg generert checksummen selv. Ved hjelp av den get file hash cmdeletten i Porsche. Så nu ska jag verifiera det, så kan man självklart här och sitta så verifiera sån BB, sånt. Men nu får du se sig blind på några serier som är första ögonkast ganska bra ut att det här tål är bra, men bara för sån datamaskin är ju mycket bättre än vad jag är på sån ting så där, så då kan man bara göra en if statement, så bara checka av visst den är lik den så är det gula gröna skogar, visst inte det är det så är det inte så fint. Sant? Så här har ju någon lagat någon grejer. Så det ser ut som att if, ska vi säga, man vill ha parentes, så då tror jag vi kan skriva sån if dollar file igen lik. Ja, det ser ut så kanske vi ska ha sån equal. Vi prövar på det. Det har inte peiling. File 2s. Men hvis de är lik och så ska vi då ska vi ha en ett sånt tecken, vi ska det heter en gång. Då är det liksom sån echo. De har de egentligen något annat. Hur ska jag kunna heta det? Write och ska vi säga PowerShell write to console. Vad heter den? Write output. Vad heter sån då? Det var den kommandon den har brukt för. Sant? Jag tror vi kan skriva bara som write output. Vi prövar kopiera den här. Så vi ska kopiera den här. Då kan vi skriva som write output. Men så visst det är lik, då är det OK. Och så ska vi ha med en else, då ska vi ha, nu ska vi ha en ny sån här. Då ska vi ha visst den är lik den. Så är det visst det är lika så är det, då är det OK. Och då ska vi se, då ska write, nu ska vi se, vi ska visst ha write host och så ska det vara parentes ser det ut som sån. Och så ska vi ha en ny sån här streck paragraf eller vad det heter. Else och så ny sån och så ska vi ha, då kan vi ta write output parentes no. Ja, vi kan bara ta på feil og siden vi er på norsk i dag, sånn. Og så ska vi ha parentes, nei, ikke parentes, sånn slutt. Ja, nei, det gikk jo ikke så bra. Fint. Ja, da tuklet litt grann, så viste seg at problemet egentlig var at jeg hadde glemt en sånn minustegn foran equal. Det var det jeg drev og køddet med her oppe. Jeg skrev det bare sånn, men du må ha minus EQ. Sånn at en da kjører denne kommandoen her nå, if file 1s minus equal til dollar file 2s, så skriver vi at det er OK. Det vil si at hvis de er lik, så er de OK. Hvis de ikke, så er det, da er det feil. Og så når jeg da trykker enter, så kommer det opp sånn, OK. Men så er det jo liksom skumle nå da, hvis jeg har gjort noe feil nå da. Så kan du, bare for å liksom, det jeg, ja, det jeg egentlig prøver å si nå, det er det at jeg ønsker å verifisere at if-staten min faktisk funker. At ikke det er noe feil i den, for det kan av og til skje også da. Så hvis jeg legger på et ekstra tall her nå da, da bør det ikke være lik lenger. Nå har jo jeg tuklet med det, sant? Nå har jo jeg egentlig lagt inn en feil checksum. Kjører jeg den igjen, forhåpentligvis nå, så får jeg ut feil. Og det gjorde jeg. Og da vet jeg også at du tar vekk den nullen som jeg la på i sted nå. Kjør på nytt. Ok. Da vet jeg også at jeg faktisk går og sjekket at if-statementen min faktisk fungerer. Så dette her er jo egentlig da en måte å gjøre det på. For å verifisere checksum via PowerShell. Det går jo an å lage seg et ferdig. Jeg hadde faktisk et skript, men så vet du faen hva jeg har gjort av det. Du kan jo bruke, du kan lage dette skriptet, så du kan lage deg et skript, checksum,
manuskript, liksom. Men i alle fall, jeg pleier stort sett å bruke den andre metoden, jeg da, med 7-Zip, som egentlig er noe et greit program å ha på PC-en uansett. I alle fall, nå har jo jeg allerede brukt grådig mye tid på å laste ned og installere og sjo og hei. Så nå stenger jeg den, og så lukker jeg ned dette her. Download Arch har vi jo for så vidt gjort. Så nå har og vi har verifisert signaturene. Så da er det vel egentlig på tide å få hoppe inn i VMware, tipper jeg. Så denne videoen her da, så tenkte jeg at jeg pleier normalt å kjøre på denne ESXi-hosten min da. Men jeg tenkte at nå skal jeg skal lage denne i VMware Workstation og sånn, ja, for enkles skyld da. Så det som jeg gjør da, det må vi finne ut av hva, da skal vi sikkert bare ha en ny virtuell maskin on this computer. Dette er jo den samme måten som de fleste andre vil gjøre dette på. Sikkert fint kjør på det. Ja, vi installerer senere, takk. Det er en Linux. Finns det noe sett av... Nei, det gjorde det ikke. Det er jo alltid like gøy. Og igjen, sant? Dette her skjer med meg hele tiden. Jeg... ja... Begynner å lure på hva jeg skal velge. Arch Linux kernel version, kanskje. 8. april, ja, det hørtes ikke så gal ut. Printing. Det ser i hvert fall ut som det er kernel. Ja, det er Linux. Stod det her egentlig noe om det, skal jeg tro. Ja, vent litt, det står kanskje i filnavnet. 0401. Her står jo det. Included kernel 5513. Har vi noe som heter Order 55? Ja, se her. Ok, dette er bra. For det, hvis ikke man finner den her i listen her, så må man egentlig bare velge Order. Og så er det egentlig denne kernel-versjonen som egentlig avgjør hva vi skal kjøre på. Så det fant vi ut ved å se her nå at det er kernel 5513. Så da tipper jeg. Kan jo hende jeg går på en smell, det får vi jo tidsnok vite. Og da har jeg Odder Linux 5x og later, eller så er det Odder Linux 5x og later kernel 64-bit. Antagelig den vi skal ha. For det er jo 64-bit dette her, sant? Det kan vi jo for så vidt, det står vel i filnavnet her, sant? Ja. X86-64, så er det 64-bit, sant? Ok, da har vi klart å naile det steget der. Så kjører vi bare på next. Hva skal den hete? Nei, det kan jo hete Arch Linux, for eksempel. Og så, hvor skal jeg lagre den da? Den vil vi ha inn på... Så vi ser, vi... ja, opprett mappe, Arch... Linux, tenker jeg, sånn, bang. Jepsi-pepsi, kjører vi neste på den. Ja, hvor mye skal vi ha her da? Ja, nå er det ikke akkurat lagring noe problem for meg, da har du mer enn noe. Da, 40 GB, jeg. Da tar de som en fil, jeg. Spiller ingen rolle, jeg har ikke tenkt å bruke den maskinen her til noe sånt. Dette her er jo egentlig, denne oppgaven her handler egentlig bare om å klare å installere Arch Linux. Ja, next. Customize hardware er sikkert fint, altså det går jo an å, ja, ramme, var det ikke så jækla mye skryt av det, jeg kan jo gi han to.
4 gig er sikkert fint. Prosessorer kan jeg sikkert gi han 2. I alle fall. CD, DVD, Use Is Image. Browse, VM, sånn. Det var jo den som jeg har lastet ned, og så vi har verifisert sjekksum og tjohei. Åpner den. Ja, connect the power up. Network adapter, den satte natt. Jeg tror jeg tar den på bridge i dag, jeg. Det er sikkert like dumt. USB-kontroller, soundcard, printer, print, for faen. Helvete, nei, det har han ikke bruk for. X-ray 3D-grafikk, sikkert fint. Recommended. Sikkert fint, satt han på en gigabyte. Jeg tror ikke det betyr så jækla mye da, men ja. Ja, det er sikkert flott. Vi ser, og vi hadde USB, hadde vi òg, ja. Jeg tror det er greit, jeg. Kjør på den, vi. Ja, sant. Og hvor ble det av Det er litt spesielt. Hvor er det harddisken min, da? Nei, vet du faen, jeg var ikke den her, da. Der står det 40 gig. Prosessor. Whatever. Det ser ut som den er der, i hvert fall. Ok, finish. Sånn. Hei, jeg har fått meg en virtual maskin. Sånn, ok. Da kan du prøve meg på power on. Og da tror jeg egentlig det at nå har jeg brukt så jævla mye tid bare på å vise hvordan. Hva er det nå for noe? Klikk om du vil. Ja, fint. Og da må jeg sikkert trykke her. Og så pile opp og ned og sånn. Ja. Poenget mitt var det nå at nå har jeg antagelig, jeg har ikke kontroll på tiden, men jeg har sikkert brukt mer enn nok tid på å finne ut bare hvordan jeg skal laste ned og ja, nå har vi lastet ned, vi har fått lastet ned Arch Linux, så vi har kjørt på med sjekket sjekksum og tjohei, og satt filen er riktig. Og vi har fått opprettet oss en virtuell maskin i VMware, som jeg har startet opp nå. Så neste nå er jo egentlig å begynne selve denne installasjonsprosessen som er beskrevet inn på denne siden her, er det vel? Sett keyboard og sånne ting. Så nå er denne videoen her sikkert blitt mer enn lang nok, så jeg setter bare på pause nå, og så blir det i neste del så gir vi gass på installasjonen av Arch Linux. Yes.